Ja. Gjennom impregnert. Sjekk det. Ja. Gjennom impregnert. Ja. Unik holdbarhet, altså. Så da er vi ferdig. Nei, nei, vi må ha flere. Vi må ha flere. Ja, ja, ja. Ja, selvfølgelig må vi ha flere. Få se. Gjennom impregnert. Ja. Nå er det barnslig. Nei! Hei! Ole Einar! Denne her, den er faktisk også gjennomimpregnert. Disse her danskene er jo helt... De er noen genier, altså. Superwood. Superwood, altså.